her i God morgen Norge studio, og dere så Slottet og Karl Johans gate, og vi sitter her med Marianne Behn. Det var helt tilfeldig faktisk at vi har en inngang på Slottet. Men du har vært der noen ganger. Det har jeg, vet du. Ja, som mor til Ari Behn, men det ikke derfor du invitert hit i dag. Sammen med Birgitte Høgsveen, vi skal snakke om rosenmetoden, Nils Gunnar. Det jeg veldig spent på, for det noe som jeg må innrømme at jeg ikke har greie på. Men jeg har hørt masse om han, så derfor har vi fått de rette folka i studio. Ja, og skal vi minne om også at Marianne Behn sitter på nettet etterpå og svarer på spørsmål om denne metoden og andre spørsmål du vil stille rundt rosenmetoden. Og da går det inn på tv2.no/gmn. Ja. Der setter Marianne rett etter vi er ferdige med dette intervjuet. Ja, alle først, er det godt å forklare enkelt, hva er rosenmetoden? Helt enkelt så er rosenmetoden en avspenningsmetode. Det er en berøringsmetode hvor vi som er terapeuter går inn og kjenner på spent muskulatur. Og Marion Rosen, som jo er grunnleggeren, må vi jo si, av rosenmetoden, hun er opprinnelig fysioterapeut. Og så var det sånn at det var mange som kom tilbake med spent muskulatur på samme sted. Det var det ene hun opplevde, og så begynte hun å oppleve også at folk kanskje gråt når spenningen er løsnet, enkelt sagt. Hvordan forklarte du det da, at spenningen løsnet og at det førte til gråt? Ja, altså det som er utgangspunktet egentlig for henne var at hun, før hun flyktet fra Tyskland under krigen, så hadde hun arbeidet med en av Carl Jungs nære medarbeidere, og de hadde arbeidet med pust. Og det underbevisste. Og så etter hvert som hun da utviklet sin metode, så begynte hun å forstå at noe av våre fortrengte følelser sitter i den spente muskulaturen. Går det an, Marianne, å si, siden Marion var fysioterapeut i utgangspunktet, forskjellen på det å drive fysioterapi da, og det å drive rosenmetoden, skissere forskjellen der? Ja, kan prøve å si det veldig kort. Så som Marion kaller da rosenmetoden for en massasje for sjelen. Og en av de første tingene som hun sa var dette med soft hands. Det er en av de første tingene jeg husker. Og jeg synes bare ordet soft hands var så fantastisk. Som en følelse. Ja. Og i stedet for å massere, som ta og kna, liksom. Ikke sant? Som selvfølgelig er bra for, på mange ting, så er det ikke da å kna, men det er å møte spent muskulatur. Du, i helga så var jo, er det Marion Rosen, denne grunnleggeren som er jo nå langt over 90 år, hun var i Oslo, og vi hadde vår reporter der, som, der vi fikk se demonstrert litt av hennes metode. I read the body, I think, in its movement and its not movement. But I do feel it's a breath going through the body. And the area where there's no movement, I know there's tension. And where there's tension, I know there's no aliveness. And you see, it's pretty straight. It's a little bit rounded here. And when you're rounded there, then I always think you have to have a place where you can hide. Don't have to show yourself all the way. And then also I see how much of the body is involved in the breathing. And you see there's very little movement up here now. That is again the other side of the heart, not really showing quite, not quite showing her heart, still protecting it. Sometimes when they're so tight, it's as if they just lived with half their being. And as they open up, all of a sudden, they become whole. They're all there. And then their life changes in all kinds of different ways. It is in their relationships, as they become more successful, they become happier. It is just a different life when you claim yourself to have this. And this is really the idea, to have people become whole again. Now as I'm talking,
you already start easing up there, getting softer. I don't even know if you're aware of it, but my hand is aware of it. Ja, dette med hendene og berøring er viktig. Det var du som ble behandlet her. Hvordan føltes det der og da? Der og da, veldig stille. Ikke noe spesielt, egentlig. Men det er vel kroppen som bare responderer på det hun sier. Og så stemmer jo også det hun sier. Så... Marianne, det var noe som jeg bet du merke deg litt i går, og det var den, det er ikke de vonde tankene. Ja, du kan forklare hva hennes ordtak er. Ja, det er å forandre seg fra den, eller forvandle seg fra den personen du tror du er, til den personen du virkelig er. Og sånn som hun sa også, dette med å bli hel igjen. Og det er noe med å ta bort, eller være med på å ta bort det forsvaret som vi jo da nødvendigvis går rundt med, de fleste av oss, og som har vært nødvendig en gang i tiden, men som etter hvert ikke er så nødvendig lenger. Og når det da blir fjernet, så er det lettere å komme i kontakt med den man egentlig er i dyp av seg selv. Ja, også dette med at man er redd for å vise kjærlighet fordi man er redd for å bli sviktet. Ja, ikke sant? Redd for å bli avvist, for det har vel... Ja, mange har vel blitt avvist i løpet av et liv, og da er det lett å stenge av for hjertet. Stenge av for kjærligheten. Birgitte, du i dag er du administrativ ansvarlig for denne metoden, men du har selv hatt glede av den. Fortell litt om hvorfor du interesserte deg for den, og hva hjelp den har gitt deg. Det begynte med at jeg leste en bok som heter Når kroppen husker det du vil glemme. Og når jeg leste den boken, så gråt jeg hele tiden. Så da tenkte jeg, oi, her var det vel noe. Jeg husker ikke helt hvor gammel jeg var. Slutten av rundt 19, tenker jeg. Og så tok jeg kontakt med skolen som utdanner rosenterapeuter, og da begynte jeg på kurs. Så har jeg gått en del kurs og fått... mye behandlinger og så videre. Men gir det deg hjelp for noe spesielt, eller er det noe spesiell hjelp den gir deg, den metoden? Det var vel først bare en følelse av å ville utforske noe, altså utforske meg, bli kjent, bedre kjent med meg. Og nå i dag så bruker jeg den vel mer som at... En veileder til å finne hva kroppen sier. Man kan ofte være veldig i hodet, og det kan være kaotisk i hodet ofte, og så får jeg på en måte lande og lytte til hva kroppen sier. Marianne, hvis jeg kommer til deg og sier at dette vil jeg prøve, hvordan går du frem da? Må jeg snakke med deg? Må jeg fortelle hele livshistorien min? Altså, forklar hvordan du som terapeut da går frem. Du behøver ikke å forklare hele livshistorien din. Men når du da starter en sånn session, som vi også sier, en behandling, så vil du rolig legge deg ned på benken, og så vil jeg først bare se litt på kroppen. Se der hvor pusten ikke kommer igjennom. Og hvordan ser vi det? Jo, der er det ganske stille. Og da er det sånn at i... den stillheten finnes det også spenninger. Og så vil jeg legge hendene på deg, og kjenne om det stemmer det jeg har sett. Og så, etter hvert så vil du da, som Birgitte sa i sted, lande på benken som en mulighet. Og i det du lander på benken, så kan det starte da en prosess, hvor du kommer i dypere kontakt med deg selv, og etter hvert så, hvis kroppen vil, som vi sier, så vil også spenningene kunne løsne, og kanskje vil du komme i kontakt med noen følelser som har vært holdt nede, eller kanskje du ser bilder fra barndommen din som du har glemt, kanskje nettopp et sted hvor du har strukket deg ut mot noen, eller her er jeg, ikke sant, og så har du ikke blitt tatt imot, og hvordan musklene har respondert på å trekke seg tilbake, for eksempel. Jeg husker, hvis ikke jeg leste feil, jeg kom på det akkurat nå nemlig, at din svigerdatter, prinsessen, hun er jo også vært en talskvinne for denne metoden. Men at da hun ble behandlet, hvis ikke jeg tror det var av deg første gangen, så fikk hun helt latt... Det var snakk om at man begynte å gråte. Noen gjør det, men hun fikk helt sånn lattekrampe.
Kan det skje? Ja, det kan også skje. Jeg vet ikke om det var av meg akkurat da, men det kan også skje at du får latterkrampe. Fordi vi holder jo også tilbake latter, så det ganske fascinerende når folk begynner å le. Og det som litt interessant med det du spør om, at diafragma vårt, som da en stor muskel her inne i kroppen, den har med pust å gjøre, og den kan løsne sine spenninger, enten ved at du gråter eller ler. Ja. Vi så jo litt måten det foregår på her, og det sånn at kvinner behandler kvinner? Finns det menn som tar seg av denne metoden? Det finns noen, det ikke mange, men det finns noen få som utdanner seg. Hva er grunnen til det, tror du? Jeg vet ikke helt hvorfor det sånn, men det kanskje noe med at kvinnene... Jeg kan ikke si at de våger mer, jeg vet ikke. Kanskje de har mer spenninger, kanskje de har mer vondt. Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Men en mann vil jo gjerne kanskje blitt behandlet av en kvinne på den måten her. Men det ikke sikkert en mann må kanskje behandle en mann, det sånn? Det ikke sånn. Nei. Nei, det... Nei, man behandler hverandre uavhengig av kjønn, for å si sånn. Ja. Men Birgitte, hvis du ser, for det sitter jo noen mange seere og tenker, oi, dette kunne jeg tenke meg å prøve. Men på hvem er det man vil si at man har mest effekt? Går det an å plukke ut noen grupper, Birgitte? Eller Marianne? Altså, jeg tenker at veldig mange, vil du svare, Birgitte? Nei, det tror jeg terapeuten får gjøre. Okay. Jo, jeg tror at veldig mange kommer nok på grunn av spenninger. Stress spenninger, den type ting. Ikke sant? Fordi de har kanskje gått med kronisk smerte nede i korsrygg eller i nakke, ikke minst. Og har prøvd å få hjelp og tenker, nå må jeg prøve rosemetoden også. Og på veien til, at spenningene forløses, så vil de jo også da få mulighet til å bli bedre kjent med seg selv. Så noen bruker de jo også som en prosess og tenker, kanskje jeg har lyst til å bli bedre kjent med den jeg er. Jeg leste litt om det i går. Det var kanskje du som hadde sagt det, at dette er ok. Ikke for de fleste, men hvis du er i dyp krise og så videre, så bør du ikke gå inn i dette her. For at det løsner opp i stedet for å forsvare deg. Fortell om det. Det litt viktig at du spør om akkurat det, for at hvis du i krise, altså du har skjedd dødsfall, du i katastrofe på en eller annen måte, eller har vært alvorlig syk, så trenger du det forsvaret du har. Så du må på en måte være klar til å ta imot det som da løsner fra de spenningene som har sittet der. Så at det ikke alltid, i alle situasjoner, du bør gå til rosenterapi? Nei, det det ikke. Hvor mange behandlinger, hvis vi tar en sånn vanlig person som litt stresset og litt stiv nakke og har pusten derfra og ned dit og ikke lenger, det mange av oss som har det sånn innimellom. Hvor mange sånne type behandlinger må man ha før man i balanse, hvis det går an å si det? Jeg sier selv, egentlig så tror jeg kommer til å holde på med dette hele livet, for jeg synes det veldig behagelig. Og etter hvert som noen av de kanskje kraftigste spenningene har forsvunnet, så det deilig å få den muligheten til å slappe av et sånt sted, og sånn som Birgitte sa i sted, og så ta tak i kanskje, hva det som skjer hos meg nå, så får du en helt annen type ro. Men det vi har sagt tidligere at det kan ta opp til 7 ganger før du får at du merker det, fordi det har noe med dette som vi kaller for oksytocin. Nervesansecellene, når du berører huden, så settes det i gang prosesser. Og da går det til hjernen, og det frigjør et antistresshormon. Men hvis du ikke har vært vant til berøring, så kan det ta kanskje opp til 7 ganger før det begynner å virke. Har dere spesielt varme hender? Jeg mener at det var en kronprinsesse som sa det om prinsessen en gang, at Märtha har spesielt varme hender. Ja, jeg tror at man utvikler dette her med the soft hands, og i det du da åpner opp for de spenningene du måtte ha i hendene, så blir du både varmere og mykere i hendene. Så det nok litt det. Ok, det sikkert mange som lurer på masse her, og det det god grunn til, men du stiller til nettprat, Marianne Behn. Det skal jeg gjøre. Rett etterpå, sånn at da kan en jo bare sette seg ned og skrive til tv2.no/gmn. Så vil du svare på spørsmål etterpå. Vi skal ut på Dyna Fyr sammen med... Ja, her har vi bilder. Det direkte også, dere. Der ute befinner da Wenche seg. Se så lekkert da. Og vår vinekspert Christer Behn, som også skal være med henne der. Det blir musikk her hos oss. Vi skal anmelde filmer, så det litt av hvert å glede seg til når vi tilbake.